Hei dere som lurer, ja, jeg har på meg singlet, den er bare litt sånn. Hei alle sammen, Ella her, og i dag så kommer endelig Q&A-en som jeg har spurt om spørsmål til på Instagram. Yay! La oss komme i gang. Yeah! Hanna Nicoline spør, når pleier dere å pynte juletreet? Det varierer veldig, før så pyntet vi det bitte lille julaften, er det ikke det man kaller det? Det er sånn den 22. Ikke dagen for julaften, men dagen for lille julaften. Mens nå, de siste årene, så har faren min blitt sånn der... Ja, vi skal starte med jula i oktober! Så nå pynter vi det vel rundt sånn 13.-14. Peder Ronningen spør, hva slags kalendere har du? Jeg har bare én kalender, først og fremst. Og jeg har sånn flakslådkalender. Altså, ifølge moren min så har jeg vokst litt fra det. Selv om jeg personlig gjerne skulle hatt en sånn skikkelig kalender. Jeg er sånn, jeg elsker å lage ting og gi ting til folk og sånn, så... Den gangen jeg får meg kjæreste, folkens! Den gangen jeg får meg kjæreste! Så skal jeg lage julekalender til han. ITZ Vansa spør, hva ønsker du deg til jul? Jeg har faktisk ingenting spesifikt som jeg ønsker meg til jul i år. Jeg ønsker rett og slett bare å gi til andre. Å se dem glade for noe de får, eller at de har det bra i jula, er det som gjør meg glad. Å se andre glade og like det de får, er min gave. På en måte. Fra dem. Hvis det gir noe mening. Sonhir 0810 spør, hvem vil du feire julen mest med? Familien min. Det er dem jeg alltid har feiret med. Liksom, kjernefamilien da. Det er liksom de vi feirer med, og det er, jeg liker det sånt. Det er veldig koselig. Maja F.B spør, hva er det du liker best å spise på julaften? Her går det litt mer på tradisjon igjen. Og her i familien så spiser vi alltid ribbe på julaften. Josefine XF spør, hva er best med julen? Altså, jeg liker veldig godt i hvert fall når det er snø, fordi det er utrolig fine fotomotiver, og det er bare veldig fint og hvitt og lyst i mørketiden, på en måte. Så jeg liker veldig godt snøen som kommer, som liksom er forbundet med julen. Men også det å på en måte bare være med familien, slappe av, ha det koselig. Jenny Jo 2004 spør, hva er den beste julegaven du har fått? Og jeg tror egentlig ikke jeg har liksom en sånn, åh, yeah-greie, fordi alle julegaver har sin forskjellige sånn, their own purpose, hvis jeg skjønner hva jeg mener. Når jeg var 14 så fikk jeg en iPhone 4 eller noe sånt, og jeg bare aaaah! Mens når jeg var 7 så fikk jeg for eksempel et dukkehus av bestemoren min, og jeg grein jo. Så det er på en måte, det er forskjellige steder over hva man får og hva man setter pris på. Bladdunk spør, hva pleier du å ha på deg på julaften? Og jeg pleier vanligvis å ha på meg en kjole eller en topp og et kjørt av noe slag. Bukse er ikke lov. Men jeg vet ikke hva jeg skal ha på meg i år, faktisk, så... Tobine_official spør, hvor skal du feire jul i år? Vi har alltid feiret hjemme, unntatt den ene gangen hvor vi har vært oppe hos storebroren min og feiret. Men utenom det så har vi alltid feiret hjemme. Det er sånn tradisjon vi har. Grantreshow spør, hvilken gransort liker du best? Er det forskjellige sorter? Jeg er ikke spesialist innenfor trær, kjære deg. Juni Andernasj, jeg vet ikke hvordan du sier navnet mitt, beklager. Spør i hvert fall favoritt juleplagg, julerelaterte nattpusher. Er livet. Martine.11 spør, hva må til for at du får julestemning? Der tror jeg det må rett og slett må være snø. Så de siste årene så har det vært veldig lite julestemning egentlig. Fordi det har ikke vært snø, så det blir litt sånn... Mr.RobinHX spør, ribbe eller pinnekjøtt? Og jeg har faktisk bare smakt pinnekjøtt en gang hele mitt liv, og jeg husker ikke engang hvordan det smaker. Og med det så tror jeg at vi avslutter første del av Q&A-en. Hvis dere likte denne og vil ha en del 2, vennligst kommenter der nede og trykk på tommel opp-knappen. Og så snakkes vi i neste video. Yes! Ha det bra!